Jeg har en offiser i Frelsesarmeen som fortalte en sånn artig opplevelse. Han sa det, vi var jo på krigsskolen og kadetter, og vi skulle rundt og tale på og ha møter. Men så hadde vi lært at hvis det skulle gå i stå, at vi stoppet opp for oss, så skulle vi gjenta det siste en gang til. Og denne karen, han plutselig etter 6 minutter, så var det helt stopp. Og det siste han sa, «Jeg kommer snart», sa han. Og så stoppet det, så gjenta, «Jeg kommer snart», ropte han ut. Nei, det kom ikke. Og så var det en talerstol som var regelløs som denne, så ropte han ut, «Jeg kommer snart», og så lener han seg fremover, så både han og talerstolen, de velter. Og så blir han liggende rett foran beina på en eldre dame, og han unnskyldte seg alt han kunne, så sa hun, «Det gjør ingenting. Du advarte meg 3 ganger», sa han. «Jeg trodde ingenting på det», sa han. «Men hadde jeg visst du kom så fort, så skulle jeg satt meg lenger bak.» Ja, du kan oppleve litt av hvert, skal jeg si. Det er et ord jeg har tenkt på som har stått for meg, og vekkende ord som vi skal løfte fram i kveld. Det profetiske ord viser og varsler tiden. Romerbrevet 13, vers 11 sier, «Dette må vi gjøre, da vi kjenner tiden. At timen er inne, da vi må våkne opp av søvne, for frelsen er oss nærmere nå, enn da vi kom til troen.» Så står det 1. Krønikabok 12, 32, «Av Issakars barn kom det menn som forstod seg på tidene, så de visste hva Israel hadde å gjøre. Og alle deres stamfrender rettet seg etter deres ord.» Så går vi til Lukas 21, og Markus leste ifra så fint. Og Markus har vært en veldig ivrig Israel-kar. Når han gikk på den kristne videregående skolen i Lyngdal, så kalte de bare for Mr. Israel, kalte de han for. Han var så tent på Israel, og når vi hadde turer, jeg var med i noen somre på turer til Israel, da var han den som fikk med seg nesten halve gruppen av ungdom som var med. Så Gud velsigne deg, Markus. Men i Lukas 21, 36 står det, «Men våk hver tid og stund, og be at jeg må bli aktet verdig til å unnfly alt dette som skal komme, og til å bli stående for menneskesønnen.» Vi ber her om din nåde. Vi ber om din visdom. Vi ber om din åndsåpenbaring. Takk for den store, flotte forsamlingen som er kommet, og vi ber, Herre, om at du vil gjøre ordet levende for oss alle sammen, så vi både kjenner og vi forstår tiden vi er inne i. Og du ber oss, Herre, ikke om å sove og være likegyldig, men du ber oss, Herre, om å være fullt våken. Amen. For å forstå tiden, så må vi ha kjennskap til Guds ord. Det er Bibelen som er boken som lar oss vite og lar oss se hva som har skjedd i tidligere tider. Og Bibelen viser hva som skjer rett for våre øyne i dag, inn i vår samtid. Og Bibelen åpenbarer også det som ligger foran for oss, både denne verden og vi som er frelst. Så Bibelen, den gir deg et tilbakeblikk, den viser tiden, og den viser også inn i fremtiden. Bibelens har et sterk vitnesbyrd. Og Bibelen er en pålitelig bok. Den bekrefter seg selv, den bekrefter seg historien. Derfor er Bibelen annerledes enn alle andre av de religiøse skrifter for de forskjellige religioner. Det er bare det i Bibelen Gud viser oss hvem han selv er. Og det er bare her i skriftene Gud har kunngjort sin gode vilje. Og det er bare her vi får høre ordet om Guds nåde og frelse. Halleluja. Derfor sier Peter, «Dess fastere har vi det profetiske ord som vi gjør vel i å gi akt på. Det er som en lampe som lyser på et mørkt sted inntil dagen lyser frem, og morgenstjernen går opp i deres hjerter.» Og så vil jeg spørre,
Hva er det som gjør Bibelen så spesiell? Hva er det som gjør Bibelen annerledes enn alle de andre bøkene av hellige skrifter for de forskjellige religioner, som regner sine bøker for de beste? Hvorfor kan vi være så sikre på at det er Bibelen da som inneholder sannheten? Og mange er opptatt av dette spørsmålet, ikke minst den unge generasjonen. Men Bibelen er en mektig historisk bok. Det er en åndelig bok, men det er en mektig profetisk bok. Og i hans lys så ser vi lys. Og det er bare Bibelen som inneholder profetordet. Islam, Koranen, har ingen profetier. Ingen profetier. Og når Jesus sier i Johannes 14, vers 29, «Nå har jeg sagt dere dette før det skjer, for at dere skal tro når det skjer.» Det er interessant når du leser om de gammeltestamentlige profetene. For det første, på den ene siden, så talte de inn i sin samtid. De var samtidsforkynnere. Og de var opptatt av den tiden de var satt til å tjene. Og de tjente Gud i sin generasjon og på sin måte. Men på den andre siden, så var disse gammeltestamentlige hellige forkynnerne, det var også framtidsforkynnere. De hadde budskap som sprengte grensen, og så langt utover det de da hadde menneskelig kunnskap til, men de skulle inn i tiden som lå foran. Og det er helt unikt for Bibelen. Jesaja 46, vers 9 og 10 sier, «Kom i hu, de ting, kom i hu de første ting fra evighet. Jeg er Gud, sier han, og ingen annen. Jeg er Gud, og det er ingen som jeg. Jeg som fra begynnelsen forkynner enden, og fra eldgamle tider det som ikke er skjedd, det er jeg som sier mitt råd skal bli fullbyrdet, og alt det jeg vil, det gjør jeg.» Det er noe vi kaller for profetisk perfektum. Hva er det for noe? Det er uttrykket handlinger som starter i fortiden, men som fortsetter å ha virkning inn også i den tiden vi lever i dag. Her har du en plansje over ifra skapningens begynnelse og til skapningens avslutning. Og det er her du kan følge Bibelen og linjen i Bibelen. Dette er meget interessant å ta tak i. Der ligger noen plankser der ute du kan få kjøpe akkurat på denne. Gi deg et flott innblikk i Bibelens flotte linjer du kan gå igjennom. Datteren vår har gjort det litt enklere når det gjelder det nye testamentet. Og jeg tror når det gjelder det vi beskriver som de siste dager og endens tid, når tid begynte de siste dager, de siste dager de begynte når Jesus kom til vår jord. Det var begynnelsen. Og vi i dag er kommet til avslutningen like før den dagen som heter Kristi dag. Da menigheten blir borte, da går vi inn i det Bibelen beskriver som endens tid. Og det er her vi ser det store tegnet på at Jesus skal komme igjen. Det er Israel. Jesus fikk spørsmålet i Matteus 24. Det første var når tempelet skulle rives ned, og det kan vi beskrive, det skjedde år 70 etter Kristus. Men, så sier disiplene, hva skal være tegnet, selve tegnet, på at du skal komme igjen? Og hva er det store tegnet på at Jesus skal komme igjen? Det heter Israel. Og som Charles så fint var inne på i formiddag, med barnekåret, herligheten, paktene, lovgivningen, gudstjenesten, løftene, paktene, fedrene. Og fra dette folket er Jesus kommet etter kjødet. Hva var det vi hedninger var? Vi var den ville oljekvisten. Vi hadde absolutt ingenting. Og da er spørsmålet, forstår vi tiden? Og hva som rører seg i dag i tiden i det samfunnet som omgir oss? Vi har jo det vi beskriver, jeg kan komme litt mer inn på det, når det gjelder generasjoner, så er det alltid motsetninger. Og her kan du se hvilken generasjon du hører til. Her har du alle de som er født på slutten av det 1990.
Det er det vi kaller for generasjon Z. Så har du de som er født mellom 1980 og frem til slutten av 1990. Det er generasjon Y. Så har du generasjon X, født mellom 1965 til 1979. Så har du babyboomerne, det er de jeg hører til. Det var en god tid, det vet du. Fra 46 til 64. Og så har du den stille generasjonen, de som er født fra 28 og frem til 1945. Men bare for å si litt grann når det gjelder denne generasjonen sett, hva beskrives den som? Den beskrives de er mindre religiøse. De er mindre lykkelige. De vet ikke hva en verden er uten internett. De er mobiltelefonsbarn. De var på Instagram før de begynte på videregående. De er forskjellige fra alle generasjoner før de. De er internettgenerasjonen. De er en av fire av befolkningen her i Norge. De er mindre opprørske enn generasjonen før. De er mer tolerante, men de er mindre religiøse, mindre lykkelige, ofte svært uforberedt for voksenlivet. Vet du hva? Denne generasjonen er en generasjon som virkelig vi trenger å forstå betydningen av. Det er en generasjon som jeg ber mye til Gud for, at Herren må møte denne generasjonen med en vekkende tid hvor de blir bevisst som kristne, hvor de virkelig opplever, og jeg tror en hemmelighet, skal du bli bevart i dag, så trenger du å møte Herren og bli utrustet av den hellige ånd. Generasjonsmotsetninger. De merker det på musikkstil og så videre og så videre. Det passer ikke for meg, sier de. Også det passer ikke for meg. Men når Guds ånd kommer til, og vi merker denne fine atmosfæren som er her i kveld, da kjenner vi noe av denne nøden, at det må gripe hver generasjon. Denne generasjonen, når vi tenker på alle 16-åringer i Norge, er du klar over at 50% av dagens ungdom under 16 år sliter med psykiske problemer i verdens rikeste land? Det bør vekke oss. Hva er det den unge generasjonen trenger? De trenger fedre, og de trenger mødre i denne tid. Jeg skal ta det med til noe som har ligget på hjertet mitt en lang, lang stund. Og da vil jeg stille spørsmålet, hva med Europa i dag, vårt kontinent? Europa var preget av kristendom og vekkelser for år tilbake. Hva er dagens situasjon i Europa? Det er blitt et mørke, et frafall over dette kontinentet. I Europa er det 45 land, noen bare ganske små, og noen og 20 av Europas 45 land, jeg tror det er 3-24 av de landene, over halvparten, har under 1% kristne. Mørke råder i vårt kontinent. Vi ser et frafall og et forfall over dette store området. Det tales mye om vekkelse i dag. Vi ber om vekkelse. Det må komme før Jesus kommer igjen. Og til det er det bare å understreke, der er mye vekkelse i dag. Det er framgang for evangeliet i Afrika, i Asia. Før sa vi det mørke Afrika, det kan du ikke si nå. Du må si det er lys over Afrika i dag, over alle de millioner av frelste som bor der. Men i Europa har det gått tilbake, så hver dag forlater tusener troen på Jesus i Europa. Hvilken tragedie. Og da skjønner du, når det er denne tiden, så er det viktig å være klar over, det er en modning i dag i synden, men det er også en tydelig modning i Guds menighet. Og i det siste kapitlet i Johannes åpenbaring så står det, la den rettferdige fremdeles bli rettferdiggjort, og la den hellige fremdeles bli helliggjort, og la den ugudelige fremdeles bli i sin ugudelighet. Europa er et slikt tydelig bilde på akkurat dette. Dette kontinentet har hatt lyset, de kristne verdier. I dag er Europa et område som preges av gudløshet og frafall. Denne åndelige situasjonen i Europa må vi bare være enige i. Den er dessverre veldig mørk. Og det finnes et underlig bakteppe.
når det gjelder Europa, som muligens, jeg skal nevne for deg, kan forklare noe av den åndelige situasjonen vi ser over vårt kontinent i dag. Det er en fortelling av et bilde som stammer fra Hellas. Det var en kvinne som var prinsesse og sitter på en stor hvit okse. Denne hvite oksen, det var egentlig den greske guden Zeus i forkledning. Men myten forteller at denne Zeus, han forelsket seg i prinsessen og kledde seg ut som en hvit okse. Og da han fikk øye på oksen, ble hun så fascinert, klatret opp på ryggen hans, og denne Zeus-guden bar henne bort og forførte denne prinsessen. Prinsessen hadde et navn. Hun heter Europa, som dagens Europa. Et helt kontinent, en hel sivilisasjon som bærer navnet til en kvinne, ble forført av en hedens gud. Europa, vårt kontinent, var en gang sentrum for forkynnelse av Guds ord. Evangeliets lys skinte i land etter land, men når folket vendte seg bort fra Gud, så ble de forført og vendte seg til andre guder og forførende villfarelser og ismer. Europa har fått merke dette mørket på mange måter gjennom mange århundrer. Det har vært mange destruktive bølger som har skylt over Europa. Og bare for å ta noe av det nyere, den mørke middelalder. Hva var årsaken til den mørke middelalder? Forfølgelsen av jøder. Hva var resultatet under den fascistiske tiden? Forfølgelse av jøder. Hva var resultatet av nazismen, hvor det var mye død, lidelse og fortvilelse som denne ismen førte med seg? Forfølgelse, og det kristne kontinentet Europa tok livet av 6 millioner jøder. Hvilken tragedie. Så fikk vi år med kommunisme. Hva var det kommunismen gjorde? Forfulgte jødene. Og denne kalde krigen med jernteppet, de tunge år i mange, mange land i Europa, som fikk prege dette området på en veldig destruktiv måte. Vi har hatt år med humanisme, og i dag preges Europa av nærmere over 50, mellom 50 og 60 millioner muslimer som setter et preg på Europa i land etter land. Det begynner med forførelse og ender opp med forfølgelse. Og frykt og opprør følger i denne religionsfotspor. Og vi kan ikke lukke øynene for det som skjer i dagens område i Europa. Vet du hva vi kommer til å oppleve i Europa? Akkurat det samme som Israel har opplevd. Israel var åpen og nekta ikke muslimene å invadere og komme. De fikk arbeid. Og etter hvert som du følger historien oppover det 18. og 19. århundre, hva skjedde? Jo, når jødene begynte å dyrke og bygge opp landet, så kom muslimene og araberne og fikk jobber, og så etter hvert så tok de seg til rette, akkurat som de gjør nå i Europa. Så det som har skjedd i Israel, det vil vi på full fart inn i det samme sporet her i Europa. Og den guden som forførte denne prinsessen med navnet Europa, det var en okseskikkelse. Tenk på dette kontinentet som en gang kjente Gud, vende seg fra ham og oppleve at når du vender deg bort fra Gud, så vil du bli forført av den guden du vender deg mot. Hør, Israels folk, når de vendte seg bort fra Gud, så vendte de seg mot avguden Baal. Og hva er avguden Baal? Også en okse i skikkelse. Og vi skal være klar over, når alt kommer til alt, så er det samme avgud. Det er den samme sataniske åndsmakt som har et mål for øyet. Stjele, myrde, ødelegge. Og Baal-guden, den manifesterer seg på mange måter. Da fant en bal for alt mulig tidligere tider. En bal for enhver lyst, enhver tilbydelighet og enhver synd, så var det en balgud. Så når mennesker vender seg bort fra Gud, så ender det med at de begynner å tilbe og dyrke avgudene. Dagens Europa hadde kvinnen som sitter på den hvite oksen. Det er jo underlig at EU har okse
Og en kvinne som sitter oppe, det er Europaunionens symbol. Og hva er denne kvinnen et bilde på? Skjøgen i Johannes' åpenbaring. Hva er det som kan gjøre kirkesamfunnet til skjøge? Det er fordi den har blandet seg med så mye verslig makt at renheten er borte. Og vi var under meg for flere ganger i Spania. En av de siste gangene vi var nede i Malaga, så tok jeg bilde av en av disse flotte hvite oksene som sto midt i sentrumsparken der i Malaga. Og de står i mange av Spanias store byer. Så der er ånd i storpolitikken, og djevelen har flere områder han har inntatt og dominerer i vårt samfunn. Hvorfor denne enorme kampen om Europa? Har du tenkt på det? Hvorfor den enorme kampen om Europa? For det er her i Europa plattformer for antikrist, den kommende verdenshersker, skal stå fram. Først kommer den antikristelige ånd, og den har vært rådende gjennom tidene. Så kommer det antikristelige system, og vi vet det begynte med et handelsforbund, et EC, et fellesmarked, og endte opp med en union som i dag har 27 medlemsland. Og denne mektige unionen er blitt en viktig plattform for handel, økonomi og religion. Og mye kunne vi ha sagt om disse tingene. Men hør, Bibelen beskriver dette veldig tydelig og veldig utførlig. Hør hva som står i Daniel i det 8. kapittel. Der beskriver han både væren og geitebukken. Det har med Medo-Persia, det gresk-makedonske, som han beskriver der. Men så sier han noe i vers 17. Synet han så, det sikter til endens tid. I vers 19 beskriver det som vredens siste tid. Og så sier han i vers 20. Væren som du så, den med to horn, er kongen av Media-Persia. Og så går vi til vers 23. Den siste tid og deres herredømme, når overtrederne har fylt sine synders mål, skal det stå fram en konge med frekt ansikt. Da er du antikrist. Kyndig onde råd. Hans makt skal bli stor, men ikke ved hans egen kraft. Han skal gjøre fryktelig stor skade av fremgang med alt han foretar seg. Mektige fyrster og de helliges folk skal han ødelegge. Hvem er de helliges folk? Det er ikke menigheten, men det er Israel. Og så sier han, og legg merke til hva som beskrives. Mektige fyrster og de helliges folk skal han ødelegge, fordi han er klok. Skal han svikefulle framferd lykkes for ham? Han skal opphøye sitt hjerte, mange skal han ødelegge. I deres trygghet, ja, mot fyrstenes fyrste skal han sette seg opp. Det var Herre og frelser. Og så sier han, men uten menneskehånd skal han bli knust. Hans regjering blir ganske kort. Syn om aftenen og morgenen, som det var tale med sannhet. Og så kommer det, men gjem du synet, for det sikter til en fjern framtid. Det ble sagt for 2500 år siden. Og i dag er vi midt inne i denne begivenheten. Alt ligger til rette for denne personen. Og vi ser hvordan ting utkrystalliserer seg. Og denne personen, som er en mektig hersker, vi skal være klar over utviklingen som vi leser i Åpenbarings 13. Jeg skal ikke gå inn på så mye av de tingene, for disse tingene kommer Leif Jakobsen inn på i morgen i sin bibeltime, vil han berøre noe av dette. Men jeg vil bare si til deg, det siste vi nå har fått, som blir et mektig redskap, som har med det profetiske å gjøre, det er det vi kaller på norsk, AI på engelsk, på norsk kunstig intelligens. Et fantastisk redskap som antikrist kommer til å utnytte for alt det er verdt. Og dette utvikler de på en måte som kan være med og etterligne Gordon som person, både stemmen og alt. Og det kan komme så mye falskhet ut ifra dette, og det er vanskelig å vite. Har Gordon sagt det? Og dette her er jo maskiner de mater og putter full. Men vi ser kunstig intelligens, hvordan dette utvinnes, og hvordan det utvikles, og hvordan det også er manipulerte bilder som har kommet fra Gaza. De har brukt kunstig intelligens.
Og det er masse av dette. Og nå mener Russland selv at vi skal bli ledende, for de som blir dominerende på dette området, de vil ha verdensmonopol når tiden er inne. Bare Herren vet alt til fulle. Vi lever i veldig profetiske tider. Når du ser verdenskartet her, så vil jeg si til deg, og så vil jeg spørre, er du klar over? Vi har aldri vært i så høyprofetiske og så høydramatiske tider som det vi opplever i dag. Aldri har verdenssituasjonen vært så kaotisk. Ja, Lukas sier i det 21. Hav og brenninger bruser. Det bruser i dag i folkehavet. Det er en uro vi er vitne til i dag, og det er en ubalanse. Og det er da Bibelen understreker veldig sterkt i Åpenbaringsboken. Salig er den som leser, og salig er den som hører det profetiske ord, og tar vare på det som der står skrevet, for tiden er nær. Og når du leser den siste kapitlet i Johannes' åpenbaring, så sier han, sett ikke seil. For de profetiske ord i denne bok, hvorfor det? For tiden er nær. Det er ingen i dag som undervurderer de alvorlige konflikter som preger denne verden. De to år med korona, denne pesten, som var et forvarsel om noe mye verre som kommer til å ramme denne vår verden. Men det skaket hele denne verden og skapte mye uro. Og så når de kunne si at nå er det faren liksom over, så trakk vi et lettelsens sukk, og så kom krigen kort etter fra Russland mot Ukraina. Etter nærmere 80 år med fred gikk Russland til krig den 24. februar 22. Og disse 2,5 årene som denne krigen har rammet og tatt liv av, 100.000 på begge sidene, er jo virkelig en tragedie. Men jeg sa det den gangen, den krigen Russland gikk til krig mot Ukraina, det er begynnelsen til noe mye, mye mer. Og så kommer dette tragiske som rammet terroranslaget den 7. oktober i fjor, hvor Hamas, IS, angrep med over 3000 terrorister fra luften, fra bakken, på sjøen, og de kom også under jorda igjennom tunnelene. Og denne verdensomspennende antisemitismen som vi har fått i løpet av de snart 10 månedene, den eksploderte. Og denne antisemitismen, vet du hva den forteller meg? Den forteller meg at det forberedes for Gog-krigen. Gog-krigen vil aldri begynne før denne antisemitismen er verdensomspennende. Og det andre som er viktig å legge på hjertet, det er det at det vi nå ser, er en utrolig forberedelse for det antikristelige systemet og antikrist kommer. Hvor står vi henne i de profetiske begivenhetene i dag? Vi kjenner Gog-krigen. Skal ikke berøre den. Men der er to andre konger. Du har kongen fra nord, og du har kongene fra østen. Hvem er det? Kongen fra nord, det er Gog-alliansen med Russland i spissen, som du leser om i Jesekiel 8:39. Du skal komme fra ditt land, fra det ytterste Norden. Du har mange folkeslag med deg, en stor skare og en tallrik hær. Og så beskriver han da hvordan de skal komme opp mot Israel. I de siste dager skal det skje. De dager vi er inne i nå. Og når det gjelder kongene fra Østen, som berører Kina, så står det i Åpenbaringsboken 16, vers 12, den sjette engelen tømte sin skål ut i den store elven Eufrat, og vann i den tørket bort, for at det skulle ryddes vei for kongene fra Østen. Nå skal du høre noe du skal legge på hjertet, for dette er profetisk. Russland har de siste årene alliert seg med regimer i Asia. Det gjelder Iran. Det gjelder Nord-Korea, og ikke minst Kina. Krigen som Russland har mot Ukraina kunne aldri ha holdt på så lenge hvis ikke Russland hadde fått så mye hjelp fra Kina, fra Iran og fra Nord-Korea. Hva er det som skjer?
Kina holder den russiske krigsøkonomien og leverer teknologi som både brukes sivilt og militært. Fra Iran får Russland droner, og vi har sett alle de som flyer blir sendt mot Israel. Fra Nord-Korea får Russland store mengder ammunisjon, og uten denne støtten så hadde Russland bare måttet pakke i sammen. Men hva har skjedd? NATO har nå løftet øynene. Og hva er det NATO har gjort? De har også vendt blikket mot Asia. Og hva er det NATO gjør? Jo, nå jobber NATO tett med Sør-Korea, med Japan, med Australia, med New Zealand, disse landene i Asia og Stillehavet. Og de siste årene har det blitt et tettere samarbeid, så på den store konferansen som var i Washington nå for 14 dager siden, hva skjedde da? Da var disse fire lederne av disse landene, de var spesielt invitert. Og så sier da den japanske ministeren, det som skjer i Ukraina i dag, kan komme til å skje i Asia i morgen. Og da siktet han den spente situasjonen mellom Kina og Taiwan. Og da sier han, men vi i Japan, Sør-Korea, Australia og New Zealand, vi er klar til å være med. Ser du uroen i folkehavet? Hav og brenninger bruser. Og da vil jeg si til deg, vet du hva? Når det gjelder da den tiden som vi er inne i, så er Midtøsten i dag i fokus som aldri før. Og hvorfor det? De store endetidsbegivenhetene med Gog-krigen, med Harmageddon-slaget, skal foregå der nede. Og så ser du kartet her. Det landet der i Midtøsten, som heter Iran, er årsaken til all den lidelse hvor de utnytter Houthiene i Jemen. De har forsynet Hamas på Gaza og IS. De har forsynt Hezbollah der oppe i Libanon. De forsyner Iran, som er tungt inne i Syria. De er med og er veldig på alerten når det gjelder denne situasjonen. Og når vi ser alt dette, så er det viktig å være klar over, hva er alt dette går ut på? Jo, en mektig åndskamp som utspiller seg rett for våre øyne. Forstår vi tiden? Da vi kjenner tiden. Driver Israel med folkemord? Nei. Er Israel en apartheidstat? Nei. Da ville de jo ikke hatt noen araber til å jobbe hverken på sykehusene eller sitte som dommere i Høyesterett. Dreper Israel uskyldige på Gaza? Nei. Driver Israel med utsulting på Gaza? Nei. Det er løgn. Direktøren for Nansens instituttet, husk på det, Fridtjof Nansen, han var en varm Israel-venn. Og denne direktøren han skrev den 24. i forgårs, så skrev han Israel driver angrepskrig på okkupert territorium. Det er jo løgn. Israel driver en forsvarskrig for å forsvare landet sitt mot all den terroren. Okkupert territorium, det er jo ikke det. Men araberne har tatt seg til rette. Det er Israels rettmessige land. Det var to som var enige i alle fall. Israel setter folkeretten til side, det er løgn. Israel begår uhyggelige krigsforbrytelser på Gaza, det er løgn. De har verdenssamfunnets fordømmelse, det er rett. Den internasjonale domstolen i Haag er imot dem. USA støtter Israels morderiske regime, skrev denne direktøren. Israel er autoritært og folkemordisk. Helt utrolig. Her ser du ifra Haifa, en av rakettene som rammet. Og tilbake noen få uker hvordan Hezbollah fyrte av 200 raketter der i nord i løpet av noen få timer. Og så er det mange som snakker om den internasjonale domstolen. Er du klar over at han som er president og leder for den, Salman, han er muslim. Kan være en bra mann for det. Han er araber. Han er fra Beirut, Libanon. Han er ekspert i islamsk lov. Og det er klart, det er jo den loven han er veldig fokusert på. Og det er jo klart, da går jo alt i Israels disfavør. Og da er det jo klart at
når det gjelder denne dommeren, så kommer han stadig med mange angrep for fordømmelse av Israel. Han får med seg de fleste i denne domstolen på sine mange forslag og angrep mot Israel. Men det kommer ingen fordømmelser når det gjelder Hamas og IS og hva denne terrororganisasjonen har forårsaket av lidelser på Gaza. Så det domstolen i Haag egentlig sier, Israel må for alt i livet ikke vinne krigen mot de muslimske arabiske terroristene på Gazastriben, og de må derfor umiddelbart stoppe angrepene mot terroristenes siste fristed. Verden vil bedras. Her ser du fra Trondheim. Her ser du ifra Karl Johan i Oslo. Jesus er muslim. Kan du tenke hvilken spott? Jesus sa, jeg er Allahs tjener. Ser du hvordan folk bare liksom trekker på skuldrene? Men dette er riktig gudsbespottelse av verste sort. Når Israel gikk inn der i Rafah, så benekta Egypt at det var noen tunneller som gikk inn i Egypt. Amerika kjente til det. De benekta. Flere i FN kjente til. Derfor var de livende redde for at Israel skulle gå inn der i Rafah. Og så ble det alt dette avdekket. Disse store tunnelene som de har brukt og smuglet inn enorme mengder med våpen og ammunisjon. Og så vil jeg si til deg, når du ser på det kartet der, dette er situasjonen for Israel. Hver eneste dag så må de kjempe mot 10 forskjellige fronter, mer eller mindre. Og når du da forstår hva dette landet står i, og du ser den passiviteten som hele verden viser, og kristenfolk er passive, nei, Israel, det er ikke så veldig, veldig viktig, så skal jeg si deg, når Jesaja skriver det 40. kapittel, trøst, trøst mitt folk. Hvem er det som skal trøste Israel? Det er Guds menighet. Hvem er det som skal be for dette landet, løfte det opp i våre bønner? Det er vi som er frelst og har lært oss å be til Gud. Derfor vil jeg si til deg, det er tid nå til å virkelig forstå tiden. Israels eksistens er et mektig under. Tenk når Israel ble proklamert den 14. mai, den 15. mai, så ble det lest i alle synagoger i Israel, alle synagoger over hele verden, til og med i Trondheim og i Oslo, ble det lest fra Amos, den 9. kapittel, og fra vers 9 til 15. Og i vers 15 så står det, jeg vil plante dem i deres land. De skal aldri mer bli rykket opp av sitt land, det som jeg har gitt dem, sier Herren din Gud. Halleluja. Så du skjønner, Israel er kommet tilbake for å bli, og de skal aldri mer rykkes opp av det landet Herren deres Gud har gitt dem. Amen. Når Israel ble rammet av dette mektige terroranslaget, så var det en eldre jødisk dame på noen 80 år. Vet du hva hun sa denne dagen etter den 7. oktober? Så ble hun avbildet, og så står denne gamle jødiske kvinnen fram, og så sier hun, stakkars oss i Israel. Stakkars oss jøder. Stakkars Israel. Nå vil vi få hele verden imot oss. Hun hadde helt rett. Og derfor står du, når det gjelder det Israel står i, så må jeg si det som skjedde natt til 14. april var et mektig under. Jeg var oppe i Halsa i Frikirka i Nordland. Og det var 13. april, det er en veldig flott dag, for det er min bursdag. Og jeg hadde flott møtehelg der i Frikirka. På kvelden så fikk jeg masse mailer fra Israel. Og så kom dette inn. Det ene etter det andre, hva som skjedde. Og det ble vist et bilde som var veldig dramatisk, hvor du så både Iran og Irak og i Syria, Libya og Jordan, Israel, det var rensket for fly, og det var veldig, veldig spesielt også å være vitne til.
Og så denne kvelden så kommer da dette iranske angrepet med 200 eller 400 droner, missiler og raketter. Og en av disse atomfysikerne som har gått greie på dette, han sa hvis Israel hadde klart å tatt 90%, hadde det vært et mektig under. Vi klarte 99. Men det var himmelens Gud som sto med oss. Ellers hadde det aldri lyktes. Og det som skjedde, sa han, var så mektig at det går ikke an fra vitenskapelig synsvinkel å beskrive. Ja, sier han, det som skjedde denne natt til 14. var like stort som når Gud delte det røde havet sammen. Halleluja. Så du skjønner, tenk, det var 60 000 tonn eksplosiver som ble sendt mot Israel. Det kostet Israel 12 milliarder dollar å forsvare seg mot denne forferdelige lidelsen de var utsatt for. Og da vil jeg si til deg, når vi da skjønner denne tiden vi er inne i nå, ser hva som rører seg, så bør du forstå vi lever i høyprofetiske tider. Ja, jeg skal en del av det ligge. Derfor vil jeg ta deg med, og vi skal gå inn litt for landing. Gud drar nå og lokker jødene tilbake til landet. Og vi ser hvordan han har brukt fiskerne. Nå bruker han jegerne. Og vi ser fra østen vil jeg la din et komme. Det er fra Kina. Fra vesten, der har du Europa og USA, vil jeg samle deg. Og fra Norden, der taler han om Russland, områdene der, med Ukraina, Hviterussland, Belarus, som vi sier i dag. Fra syden, det er araberlandet. Tenk, i de arabiske landene var det 1 million jøder. De fleste arabiske land i dag er rensket fra jøder. De snakker om et sted mellom 3 og 5 000 i noen få arabiske land. Jo da, vi ser hvordan Bibelen går i oppfyllelse rett for våre øyne. Jeg må ta deg med til et par steder. Og først ifra salme 94. Og den salmen, den løfter frem og viser inn, rett inn i noe av det som skjer i dag. Og den sier, slik reis deg du jordens dommer, la gjengjeldelse komme over de stolte. Hvor lenge skal de onde herre, hvor lenge skal de onde fryde seg? De spruter ut en strøm av ord, de fører frekk tale. Alle de som gjør urett taler store ord. Ditt folk, Herre, knuser de, og din arv plager de. Og så sier han i vers 14, for Herren skal ikke forkaste sitt folk og ikke forlate sin arv. For dommen skal vendes til rettferdighet, og alle de oppriktige av hjertet skal gi den medhold. Og så tar han det med til Zakaria. Og Zakaria er en mektig profet som løfter frem det som skal skje inn i de siste dager. Og i det 8. kapittel der, det er 8 forskjellige profetiske budskap som han løfter frem. Og han sier der i vers 2, så sier Herren her, skarnes Gud, jeg er meget nidkjær for Sion, ja, med stor harme er jeg nidkjær for henne. Så sier Herren jevnen tilbake til Sion, jeg vil bo i Jerusalem, og Jerusalem skal kalles den trofaste by. Og så beskriver han videre i vers 4 hvordan gamle menn og kvinner skal sitte på torgene. Det ser vi når vi kommer ned i dag. Og så sier han videre i dette kapitlet, jeg skal ikke ta så mye mer, men han understreker i vers 20, en, så sier Herren er skarnes Gud, enda en gang skal det skje, at hele folkeslag og mange byer og innbyggere skal komme hit. Og så sier han vers 22, og mange folkeslag og tallrike hedninger folk skal komme for å søke Herren, herskarnes Gud, i Jerusalem, og bønnfalle Herren. Halleluja. Så der kommer en tid hvor hedninger folkene skal søke. Og så kjenner du hva som Zakaria sier i det 12. kapittel, hvordan han skal gjøre Jerusalem til en tomleskål for nasjonene. Og så må jeg løfte deg frem og gi deg noen veldig flotte, positive hilsninger fra salme 72. For du skjønner, han sover ikke. Han slumrer ikke. Han som er Israels vokter, han har overblikket,
og han skal føre retten fram til seier. Og når vi da leser i Salme 72, så sier han så veldig fint: Han skal komme ned som regn på en nyslått eng, i et regnskur som vetter jorden. Og så står det i vers 7, i hans dager skal den rettferdige blomstre, stor fred skal råde inntil månen ikke mer. Han skal herske fra hav til hav, fra elven og inntil jordens ender. For hans åsyn skal de som bor i ørkenen, de skal bøye kne. I dag bøyer de kne for alle. Den dagen skal de rope om nåde og søke Herren. Og så kan du notere Jesaja 19, hvor han skal gjøre både Egypten og Assyria, det er dagens Syria, Irak og inne i Iran, samme Israel, til en velsignelse midt på jorden. Mye mer skal vi ha løftet fram, men tiden tillater ikke det. Vi skal gå inn for landing. Hva er løsningen i Midtøsten? Det er det som skjedde der på det midterste kors. Det midterste korset, det ble redningen. Og dette midterste korset, der skal nåde og sannhet og frelse forkynnes fra Jerusalem og utover hele verden. Det som skjedde der var det at den ene trestokken, den er loddrett. Det betyr saken mellom Gud og menneske ble ordnet der på korset. Den andre stokken går på tvers. Det betyr at den frelse som ble til veie bak der på Golgata kors, den strekker seg ut, og den gjelder alle mennesker. Halleluja. Skal jeg si deg noe flott? Vet du hva? Når Gud dannet menneske, så plasserte han korsets merke på oss. Øynene, nesa, munnen danner kors. Og når du slår ut hendene slik, blir det et enda bedre kors. Du vil aldri få fred før du vender deg til Jesus og søker ham. Og i dag står han med en åpen favn. For det som skjedde der i Jerusalem, der på Golgata-høyden, på det midterste kors, det er løsningen. Der svarte Jesus ja, når han døde for all verdens synd. Og så står han med en åpen favn, og så sier han, den som vil, han kan komme. Herre, vi takker deg. For du er full av nåde. Du er full av sannhet. Takk at du lever til å gå i forbønn for oss. Du er den som har all makt. Du er den som råder over alt det skapte. Og takk at det profetiske ord, det viser og det varsler oss tiden. Og vi priser deg, Herre, for der på Golgata korset gjorde du de to til ett jødehedning. Du brøt ned gjerdets skillevegg som skilte. Der drepte du fiendskapet, og så kom du og forkynte fred. Halleluja. Takk at vi kan be at du vil bryte gjennom deg i Midtøsten. Som du lot jernteppet falle, skal du la det mektige ørkenteppet falle. Amen. Skal vi være litt i bønn nå? Du som sitter nå ved TV-apparatet og har lyttet i kveld, hør, Jesus står der med en åpen favn, full av nåde, full av tilgivelse, og venter på at du skal svare ja. Der du sitter foran TV-apparatet, kan du bestemme deg. Der kan du si, Jesus, ifra i dag av vil jeg vende meg til deg. Nå skal vi be frelsesbønn. Og det er en fantastisk mulighet, for når jeg reiser sånn som jeg gjør, alle de jeg møter, og spør, hvordan ble du frelst? Jeg bare frelsesbønnen på TV. Er det ikke flott? For en mulighet. Så nå ber jeg en strofe, og så ber du sammen med meg. Og du som sitter ved TV-apparatet nå, nå ber du sammen. Og så gir du livet til Jesus. Jesus, jeg takker deg. Jeg kommer til deg med mitt liv. Jeg har syndet. Jeg er fortapt. Uten deg, derfor ber jeg, frels meg, rens meg ditt blod, tilgi mine synder. Jeg vil tro på deg, jeg vil følge deg, jeg vil høre deg til. Amen. Ba du denne bønnen?
Ja, Gud velsigne deg til å ringe inn, og nå skal du være frimodig. Nå skal vi gjøre noe som jeg har gjort en del de siste stedene. Her har vi disse to flotte flaggene. Det norske og det israelske. Og Israel Pokhtar, som vi kjenner, han sa noe som var veldig slående. Vet du hva han sa? I alle de muslimske land, og de land som er diktatoriske styrt, det er ikke en som tør brenne flagget, hverken i Jordan, Saudi-Arabia, Egypten, eller noen av de arabiske eller muslimske landene. Da blir du skutt. Du får ingen dom. Du blir tatt liv av. For flagget representerer landet, og nåde den som rører ved flagget. Men hva er det vi opplever i dag i Vesten? Det norske flagget brennes. Det israelske flagget brennes. Det amerikanske flagget brennes. Hør, det flagget her er en dårskap for den muslimske verden. Mange ganger i Jerusalem har de dratt den norske flaggen her gått med det for å vise gruppa hvor vi skal gå. Har araber kommet og nappet det ut og stukket gårde med det. For det at korset er en dårskap og en anstøt. Derfor, jeg må si, vi har et av de flotteste flagg og farger i hele verden. Er dere enige i det? Nå skal jeg fram tre stykk, og nå skal vi be. Vi skal be inderlig for Norge, som har løftet så feil på Israel. Og vi skal be inderlig for Israel, og vi skal be inderlig for Gaza. Vi kjenner nød, også for Gaza. At det forferdelige terrorstyret de har der, at det må brytes. Nå skal vi løfte dette fram innenfor Nordens trone. Per Gunstein, nå kommer du fram. Leif, vil du komme fram? Og Markus. Og så skal vi forene oss. Og så skal vi be. Nå skal vi løfte fram. Og nå reiser vi oss opp. Musikkvennene kan komme fram. Du tar det israelske. Og du tar det norske. Og så skal du be for Gaza etterpå. Og nå forener vi oss når vi ber til Gud. Nå ber vi inderlig at det som Israel nå står i, at det må brytes. Det Israel står i. Nå er det sabbat i Israel. Og all den lidelse dette folket er utsatt for, nå er det vårt ansvar å omslutte dem i våre bønner. Nå ber Per Gunstein for Israel først. Så fortsetter vi. La oss forene oss nå. Vær med og sukk. Takk, himmelske Far, at vi skal få lov å vende oss oppad, vende oss mot deg, Jesus. Du som er, og som var, og som kommer. Du som har full oversikt. Du som er utenfor tid og rom og materie. Du som taler om fortiden lenge før den er der, slik som jeg ser det. Takk at du er i stand til å føre alt fram mot det store, store klimaks. Halleluja. Hverken djevel eller menneske kan stoppe deg, Herre. Jesus. Vi priser ditt navn. Halleluja. Vi priser deg for det valg, den utvelgelse du har gjort i ditt frie råd, uten å samråde det med noen menneske. Jesus, Jesus. Takk at du valgte ut Israel for å danne et redskap til frelse for hele verden, der du forberedde menneske og tiden for Jesu komme, inntreden i vår verden. Fordi du elsker både jøder og arabere, Amen. Nordmenn og kinesere, ja. Svenske og amerikanere. Du Halleluja. Elsker alle mennesker. Du har kjøpt Amen. Oss dyrt med Jesu blod, Herre. Halleluja. Nå kjenner du alt som skjer i Midtøsten. Vi skjønner og forstår stykkevis og delt. Vi ber for dette folket, ditt jordiske eiendomsfolk, som har tålt så mye smerte og lidelse, og som i dag er vitne til at nesten hele verden fordømmer de, forkaster de, ønsker de vekk, Herre. Men du har dine planer, og vi roper til deg, Herre. Ta deg av dette folket. La nød og smerte, frykt og alt som rører seg i folket,
før at, til at de vender sitt ansikt oppad, Herre. At de vender seg mot deg, Herre. At de søker ditt ord som du har talt ifra gammel tid av, og som du står fast ved, du som den trufaste Gud. Herre Jesus, forbarm deg over folket. Takk, Herre, du skal føre alt fram i din tid. Amen. Så ber Leif nå for Gaza. Himmelske Far, takk at du historiens Gud. Amen. Takk at du Gud, selv om alle land lå øde. Og du Gud, selv om alle mann var døde. Takk, Herre, for at din omsorg for alle mennesker. For Israel, for palestinere, for arabere, og for de som lider på Gaza. Himmelske Far, gjør slutt på krigene på jorden. Herre, fredsfyrste, kom tilbake. Skap fred, Herre, og la denne verden få se hva du kan få til når du regjerer. Herre, våre hjerter vendt til ditt folk i dag, og vi ber om fred for Jerusalem. Amen. Amen. Så ber du frisatt. Allmektige Gud, takk og deg for ditt ord. Takk og deg for alt du har gjort, Herre. Takk og deg for at du døde for alle mennesker, Herre Jesus. Ber deg nå for Israel. Jeg ønsker deg å be om fred over Jerusalem, som du har sagt i ditt ord, Herre. Du ser situasjonen her. Jeg ber om at vi må se israelere, jøder, arabere frelst, Herre Jesus. At folk kommer til deg, at folk kommer til tro på deg, Herre Jesus. Og du ser denne løgnen som mot dette landet her og dette folket her som du har utvalgt, Herre. Jeg ber deg for alle myndigheter i hele verden, Herre, at du må vekke folk. At du må vise de, Herre, hva som virkelig foregår der, Jesus. Be om at du må gjøre store ting. Jeg takker deg, Herre, for at du vokter over ditt land og ditt folk, Herre Jesus. Takker deg, Herre, for alle dine løfter og ditt ord, at du alltid vil stå med dette folket som du har utvalgt, Herre Jesus. Så ber jeg deg for menigheten, for Guds utvalgte himmelske folk, Herre Jesus. Ber deg, Herre, om at du også må vekke oss, Herre. Og du ser denne likegyldigheten som også finnes blant kristenheten i Jesus, til Israel. Jeg ber om at du må vekke oss alle til livet, Herre Jesus. At du virkelig må vise oss, Herre, hva du har sagt i ditt ord om absolutt alt, Herre. Jeg takker deg for at vi kan stole på alt som står i ditt ord, Herre. Også det som kommer til også det som handler om Israel, Jesus. Og takk for at vi kan hvile i de løftene du har gitt, Jesus. Amen. Mm.